Så de resultatene som jeg fikk, de var sånn som det her. 14,624 på den, og da får du jo 1,46 hvis du flytter kommaet. Og på den neste var det 14,755. På den. På den tredje fikk jeg 14,635. 1,46. Og alle de der har jo nesten samme tid. Det skiller jo bare hundredeler. Men på 30 cm slått, altså tråd, beklager, så fikk jeg 11,584, og det gir jo 1,16. Så det er den som skiller seg ut. Når tråden blir kort, så blir også tida kortere. Så var det her med å lage en pendel. Jeg skulle jo ha gjort flere forsøk der, men jeg kom frem til at når tråden er 23 cm, får jeg en svingetid på 9,984 sekunder for 10 svingninger. Eller 0,9. sekunder for ei sving. Det synes jeg var ganske nøyaktig da. Det vi kan si at forsøket har vist at desto kortere tråden er, desto kortere tid blir det på hver svingning. Gjør den der også til oversnitt. Og så skulle vi ha et bilde, og det kan jeg ta fra videoen min. Som jeg tok opp, og så skal jeg legge det inn her, så får vi se. Her har jeg kopiert bildet, så jeg kan lime det inn her. Sånn ble bildet jeg fikk. Det er kanskje litt dårlig kvalitet på det. Der ser du hvordan det så ut når man satt opp. Jeg skal flytte den her litt ned. Kontroll enter, så går det til en ny side. Så den er stort sett hele. Rapporten der, så jeg kan lagre det. Da ser vi oss ferdig med den rapporten der. Man kan gå gjennom her og så gjøre de punktene her feit, sånn at den er tydeligere å se. Du ser at hvert punkt er uthevet.
Her er det dobbelt understreking, men det har med rett, rett program å gjøre. Så jeg tok vekk den der, så fikk jeg det bort. Og så ble det min rapport til slutt. Men det er jo flere måter å gjøre det på, så hvis du ikke vil følge denne oppskriften min så mye, så får du det sikkert til også på en annen måte. Men bare send det inn, så hvis jeg finner ut at det er noe som mangler eller noe sånt, så send den i retur, så må du levere den inn på nytt. Det er ikke verre enn det. Okay.